var fabelaktig. Dette er opera på sitt aller, aller beste. Det var gøy for alle aldre. Det var kjempegøy. Kjempekjedelig. Jeg synes det var veldig kult. Det er jo en innpass i operaverdenen for barn, for det er forståelig. Min datter som er 8 år og jeg, vi kjøpte historien og eventyret 100%. Tekstene var jo nesten, ja, nok å bare sitte og lese de tekstene også. Ja, det var, ja, hva skal man si, rågøy. Det var veldig bra. Det var storartet sang, storartet spill og en helt ny vri. Og jeg vil gjerne sende en ekstra hilsen til oversetter, for den teksten var glimrende. Takk.